También. Ja, was haben wir noch? Hvorfor skal jeg slippe deg? Bare stikker av uansett. Vær så snill! Hvor har du vært med? Jeg trenger hjelp, Andreas. Du kan ikke fortsette sånn her. Mamma er ikke så særlig happy for det. Du vet, vi har kontakt med politiet. Det er en ting til nå. Så er det rett på hins. Ja.